Den spedalske prestedotteren Ingeborg Grytten fra Askvoll var en av to kjente kvinnelige diktere i Norge på 1600-tallet. 20 av salmene hennes ble publisert i boka Korsfrukt, og Ingeborg Grytten var født i 1668. Far til Ingeborg, Anders Johannesson Grytten, var prest i Holmedal Prestegjeld fra 1655 til 1685. Mor hennes, Maren Ludvigsdotter Munthe, var dotter til Ludvig Hansen Munthe, som var biskop i Bergen og oldefar til Ludvig Holberg. Ingeborg ble smittet av leprabasillen i ung alder. Infeksjonssykdommen går til åtak på hud og nerver, og på Ingeborgs tid ble de spedalske gjerne sett på som levende døde. På Vestlandet ble mange spedalske sendt til St. Jørgens hospital i Bergen, en av de eldste sykehusinstitusjonene i Skandinavia. Fra midten av 1500-tallet fungerte St. Jørgens som en by i byen, en heim og et sykehus for de smittet av leprabasillen, og på det meste bodde 150 spedalske på St. Jørgens. Ingeborg var på mange måter heldig som kunne bo hjemme på prestegarden, men det må ha vært vanskelig å leve nærme, men samtidig isolert fra familien, kirkelyden og andre i lokalsamfunnet. På prestegarden der hun bodde hadde Ingeborg tilgang til en stor boksamling, og hun ble nok inspirert av samtidige diktere som danske Thomas Kingo og Dorte Engelbrektsdotter fra Bergen. Ingeborg skrev også selv salmer. Diktingen var nok på mange måter en måte å søke trøyst og sette ord på kjensler knyttet til sykdommen. Når en leser tekstene til Ingeborg, ser en tydelig hvordan sykdommen har satt sitt preg på dikterskapet. I noen vers skildrer Ingeborg tydelig sin sykdom. Som for eksempel: «Min bange sjæles fule sår forferdeligen stinker uti min herres nesebor, hvorfor jeg nu hinker?» som er hentet fra Den anden sang. I noen vers kommer det til og med frem at Ingeborg lengter etter døden. «Skal jeg lenger på deg vente, før det faller deg til pass, at du meg herfra vil hente, og meg spende fra mitt lass?» er hentet fra Den tiende sang. Salmeboka til Ingeborg ble gitt ut i flere opplag, og salmene henne levde på folkemunnet til slutten av 1800-tallet. Salmene henne var mest sannsynlig til både trøst og hjelp for mange. Det er usikkert hvor lenge Ingeborg levde, men mest sannsynlig døde hun kort tid etter 1705.